Hele denne sendingen kommer til å være viet ulykken i Nordsjøen. Den største ulykken som har rammet Norge i nyere tid. Tallet på omkomne, overlevende og savnede har variert i hele natt og utover dagen. De siste tallene tyder på at så mange som 140 mennesker kan ha mistet livet. 89 har overlevd ulykken. Den mest omfattende redningsaksjonen vi noensinne har hatt, med 2000 mann, pågår fortsatt i håp om å finne flere av de savnede. Vi setter direkte over til vårt kontor i Stavanger. Helikopteret er stadig i lufta på leting etter overlevende. Og her igjen restene av den veltede plattformen med det avrevne beinet i forgrunnen. Ingen kan forklare hvordan denne katastrofen har kunnet skje. Her og nå å drøfte hva som måtte bli konsekvensene av det som her har skjedd for vår oljevirksomhet i sin alminnelighet, det ønsker jeg ikke å svare på. Vi må først få avklart så langt som mulig hva som har skjedd, og så får vi trekke de nødvendige konklusjoner av det.